Hei og velkommen til en ny episode av podcasten Skisporet. Det er faktisk årets første episode, og nå er vi klare for å ta fatt på siste del av vinteren. Mitt navn er Håvard Rønning, jeg jobber i Swix, og jeg lager denne podcasten for Swix sammen med skisporet.no. Høydepunktene kommer nå på rekke og rad utover vinteren og sesongen, både innen langløp, men også World Cup, og ikke minst ski-VM, som er i slutten av februar. Og jeg tror dagens to gjester gleder seg ekstra mye til sistnevnte, nemlig ski-VM i Planica. Tiril og Lotta Weng, velkommen til podcasten. Tusen takk. Tusen takk, ja. Vi skulle egentlig møttes på Lillehammer i Blåsviksbutikken her for å spille inn podcasten, men det ble digitalt fordi dere, eller spesielt du, Lotta, ikke vil være i samme rom som din tvillingsøster. Hva skjedde der? Nei, når hun melder en tørr hals, da er det bare å rømme egentlig. Så da sitter jeg på Nordsjøter, og så får hun være sammen med bakteriene sine nede i Lillehammer. Men Tiril, det høres ikke ut som du er dausjuk der du sitter. Nei, jeg er så vidt litt sjuk, altså. Litt kremting i halsen, så det løper sykdom. Det blir sikkert verre og verre jo mer du liksom kjenner etter. Ja, man blir jo gæren i huet av det, så det kan hende at det sitter litt mellom øra også. Det har bare gått noen få dager siden dere avslutta Tour de Ski. Det kan hende at det er noe som sitter igjen etter der, for dere tok dere godt ut. Og først gratulere begge to egentlig da, med en rå tor. Tiril, har du klart å summe deg etter tredjeplass sammenlagt? Ja, det har begynt å synke litt inn, og det var jo en bra tor, og bedre enn det jeg hadde tørt å håpe på forhånd, så veldig fornøyd med det jeg fikk til der. Hvordan er det å liksom være helt der oppe, kjempe om liksom pallplasser sammenlagt i Tour de Ski? Det er jo en ny situasjon som er veldig gøy å være i. Da. Jeg føler jo på en måte at det er gode muligheter for å kjempe om en pallplass i mange av de rennene jeg stiller opp i. Så da klarer jeg kanskje å pushe meg enda mer enn det jeg gjorde før. Og har kanskje derfor fått litt rusk i halsen. Ja, ikke sant. Jeg må jo si da, som TV-ser, så et av høydepunktene fra Torn må jo være denne her dobbeltseieren deres i Val di Fiemme der. Lotta, prøv å ta oss litt tilbake der. Dere kommer altså side om side inn på oppløpet der. Tvillingsøster-duell, og det står om seieren. Hvordan var akkurat det øyeblikket der, Lotta? Ja, det var stort. Vi har jo... Ja, begge har vært på pallen i sprint, men vi har jo aldri vært der sammen, og ta en dobbeltseier. Sist vi gjorde det var vel i Norges Cup junior eller noe, og det var litt samme følelse nå, da, bare at det er litt større å vinne World Cup enn Norges Cup. Men tenker du da på at shit, nå er det Tiril som er ved siden av meg? Ja, men man blir nesten, det blir nesten mer gira da, for det ja, at det er hun jeg skal liksom kjempe om seieren mot, det er jo det har jo vært en drøm egentlig da. Det er jo drømmescenario å vinne selv, og så har Tiril til andreplassen. Det er det beste scenariet som kan oppstå det. Jeg hørte de her kommentatorene på Viasat, og blant andre, liksom spekulere i om du skulle gi henne den seieren her med tanke på bonussekunder i sammenlagt, men det var vel ikke noe sånt du tenkte på deg akkurat der og da. Nei, jeg sa til Tiril før start at hvis vi kjemper om en fjerdeplass, så skal du få den, men det er det lengste jeg går. Så får du sørge for å gjøre resten av jobben selv. Men det var jo bra at ikke det sto om sekunder da, når det var på pallplassen, at hun ble nummer tre på søndag. Så hvis hun liksom hadde tatt seieren med 2 sekunder opp alpinbakken, så hadde jeg kanskje kjent litt på det. Helt sant. Og så tok du da også din første verdenscupseier, Lotta. Det er bra nivå på dere nå. Ja, det er stort det. Det har jo vært en drøm å liksom klare å kunne kjempe om å ta pallplasser og en seier. Det,
Ja, det er litt uvirkelig egentlig, for det har vært så langt unna i ganske mange år, så litt rart at man plutselig bare har klart det. Det er liksom ikke noe god forklaring på det, men det er i hvert fall gøy. Har du noen forklaring, Tiril, på du tok også din første verdenscupseier på Torn, og som sagt var med sammenlagt der? Ja, det er som Lotta egentlig sier, at det er litt rart å plutselig være der. Og jeg tenker egentlig hver gang jeg klarer det, at neste gang så er jeg vel tilbake i mengden og rundt en tiendeplass. Og så er jeg plutselig med og kjemper i mange renn, da. Så det er litt uforklarlig. Men jeg tror det er mye trening over mange år som gir resultater. Det var kanskje surt å tape mot Lotta på oppløpet der, eller hvordan føltes det for deg? Ja, jeg så i sidesynet hun kom med de røde atomic-skia, så tenkte jeg det er vel nå den farta der, men den klarer jeg ikke å matche. Men så hadde jeg et litt lite håp da, midt på oppløpet der, men innså vel ganske kjapt at Lotta som trakk det lengste strået. Men hun fortjener den, og så vant jeg heldigvis min første worldcupseier før hun. Alltid litt sånn stikk mellom dere, er det ikke det, Lotta? Jo, det er viktig det. Det er jo kanskje vår favoritthobby å melde litt til hverandre og til folk flest kanskje òg, så det er viktig. Noen som han meldte litt før den første verdenscupseieren din, Tiril, det var jo Frida Karlsson, som var det hun sa. At du var nest best på alt. Hvordan var det å da slå henne på et av de følgende løpene her? Ja, det er jo ekstra godt å slå hun når hun har sagt noe sånt først, da. Og så blir jeg jo trigga av det òg. Jeg syns den meldinga som de har til oss, og vi sender litt stikk tilbake, det er helt topp. Og jeg håper vi kan fortsette sånn. Tar oss litt tilbake til sånn Northug Kalle Halvorsen-tider der. Ja, vi har vel litt å gå på før vi matcher dem der, men jeg Men syns det er gøy. den her meldinga mellom deg og Frida der, da, med blant andre, er det vennskapelig, eller ligger det noe i det? Noe mer bak? Det er vel Jeg tror det er vennskapelig fra min side i hvert fall. Eller det er det. Men det ligger jo på en måte noe i det, at det er veldig motiverende å kjempe mot de svenska. Og jeg har lyst til å gå langt for å slå dem. Så det er vel litt begge deler, kanskje. Hvordan er de duellene mot svenskene, Lotta? Det er jo mange gode jenter der, og så ble det vel meldt før sesongen at de kom til å være helt dominerende. At dere ikke kom til å ha sjans nå som Therese hadde lagt opp. Men det ser ut som dere har hevda dere ganske greit. Da finner dere noe motivasjon i det at de tilsynelatende, ifølge ekspertene, skal være på så voldsomt mye høyere nivå. Noe de kanskje ikke er. Ja, de har jo vært det, da. Sånn i fjor og sånn, så var det jo spesielt i sprint, så hadde vi jo ikke kjangs til å matche dem egentlig. Men det har vel vært i bakhuet på samtlige på laget, tror jeg, gjennom intervalløkter i høst og sånn, at det har dukka opp noen svenske navn der før siste draget, så det er mye motivasjon i de svenske navnene. Og det har vært veldig bra for oss å ha noe å strekke oss etter, så ja. Det har jo gjort at vi har måttet skjerpe oss skikkelig. Så da bruker dere altså svenske navn da, for å gire dere opp på dragene. Ja, det har hendt, det. Ja. Det Hvordan foregår det da? Nei, det var vel en intervall i Hafjell i hvert fall, hvor Stig Rune skriker ut Frida Karlsson, Maja Dahlquist, og så starter draget, da. Og Ja. da er jo tenningsnivået her oppe, da. Og det Ja, det er givende, det. Tror du de gjør det samme? Nei, det tviler jeg på at de gjorde i høst, i hvert fall. Kanskje de må gjøre det neste år. Hvem er det de bruker for å gire seg på? Frida skal være bedre enn det Therese noensinne var. Kanskje det er det Ja, de det bruker? kan hende de brukte Therese, da, for hun var jo på en måte samme stilling som vi har hatt til de svenske sprinterne. Så har Therese vært overlegen på distanse, så de har sikkert brukt hun som motivasjon. Det er ikke vanskelig for å se for meg. Nei, ikke sant. Det er mulig å finne noe å motivere seg for, uansett hvilket nivå man er på. Mens vi er inne på Tour de Ski, nå kom jeg på første året du gikk Tour de Ski, Tiril. Jeg lurer på om det var 2018 eller noe sånt. Da jobba jeg i VG, og da husker jeg vi lo veldig av at du etter hvert eneste renn måtte opp på podiet og hente en sånn ostepremie. Husker du det? Og husker du hvorfor?
Ja, jeg husker det. Jeg husker jeg hatet det. Det var et renn i Lenserheide der. Jeg tror seriøst jeg hadde to løpere bak meg, og så skulle jeg opp på Hedris da, for å få den av osten. Begrunnelsen var vel at beste kontinentalløper eller noe sånt skulle opp og få premie, men du var jo den eneste av den slags i tornen der. Ja, jeg var bare konkurranse mot meg selv, så jeg måtte bare fullføre, så fikk jeg en ost. Så det, jeg fikk jo sånn ost til slutt, og jeg er ikke så glad i ost heller, så det var jo bare en plage egentlig. Ja, det blir jo en 7-8 sånne 10 kilos oster da. Ja, det ble mange, og det verste var jo kanskje når jeg gikk sprint og røyk en kvart, da, så måtte jeg sitte og vente da, til denne finalen var ferdig for å gå opp og få en ost. Ah, fy søren, det var bra. Da er det litt morsommere nå, 5 år senere, å være med og kjempe om pengepremien, er det ikke Ja, nå setter jeg mer pris på osten nå. Nå er liksom, det? å få en ost betyr jo at du faktisk har prestert bra. Det var ikke det samme i 2018. Ah, ikke sant. Nei, men det er gøy å se at dere har tatt et så enormt steg den sesongen her, og du Tiril, du har vel knapt vært under topp 10, eller du var vel topp 10 på Monsterbakken, tror jeg. Jeg tror tiendeplass var som du ble på Monsterbakken. Kanskje er ditt dårligste resultat i år, så det sier jo litt om det nivået dere har ligget på. Men nå, hvis dere begynner å se litt fremover da, Lotta, det kommer et ski-VM der i Planica om ikke som altfor mange ukene. Hvordan ser tiden frem til det ut? Ja, det går faktisk ganske fort fram til VM nå. Men det er jo en del skirenn igjen. Vi skal gå NM neste uke. Og så er det vel to worldcuphelger til fortløpende etter det. Så ja, tida kommer til å gå fort, så det er viktig å bare gjøre ting riktig egentlig fram til 23. mars. Nei, 23. februar, mener jeg. 23. februar, ja. Det er sprinten, så håper jeg å være klar for den da. Ja, blir det din viktigste konkurranse der? Ja, nå er jeg jo ikke tatt ut ennå, da, men det er den jeg på en måte legger opp treninga etter og tenker på i tida framover. Hva med deg, Tiril? Hvor mye håper du å gå, og hvor tror du at de største sjansene ligger der? Nå må vi jo prate om VM-medalje i hvert fall, da, når vi ser hvor bra dere er. Ja, det er jo medaljer som teller når man står til start i mesterskap, og jeg føler jo vi er i posisjon til at vi kan i hvert fall drømme litt om det, da. Så det er nå sprinten som henger høyest for min del òg. Og så har jeg veldig lyst til å gå et par distanser òg. Dobbel Udnesveng på stafettlaget hadde kanskje vært den også. Ja, det er jo en hel familiedrøm, tror jeg. Ikke bare oss, men resten av Udnesveng-slekta. Så det hadde vært veldig stas. Men dere er jo ganske like. Dere har ikke bare utseendemessig, men også den veien dere har hatt opp til toppen, og måten dere går på ski på og hele pakka. Men er det noe hva er den største forskjellen mellom dere to, sånn rent som skiløpere, da? Det Tiril blåser litt høyere, Otto, dessverre. Ja, og du er litt hurtigere, Lotta, eller? Nei, jeg er egentlig ikke det. Når vi har hurtighetsdrag, så er vi ganske jevne. Eller vi har liksom vært vårt favoritterreng, tror jeg. Som Tiril er best i overfart, og jeg er best i litt sånn slak motbakke, kanskje. Og så er vi veldig jevne der, da. Så men jeg pleier å slå Tiril på et oppløp i en sprint. Du har nok litt bedre anaerobe egenskaper, og det har vi funnet ut at fra barndommen, siden jeg har hatt litt bedre kapasitet, så har nok jeg hatt det litt mer behagelig på hardøkter, og så har Lotta pusha syreterskelen litt høyere enn meg. Når dere er ute og trener, da, trener dere helt likt, eller gjør dere noen ting ulikt som kanskje har gjort at dere har blitt litt forskjellige da, på akkurat den biten Nei, vi trener jo helt likt òg. Det er det som irriterer meg i hvert fall. At jeg Ja, føler dere at har helt samme opplegg. Ja, vi har egentlig det. Så er det jo bare når en er sjuk eller noe sånt at det sklir ut litt der. Men vi har jo trent det samme i alle år. Alle økter sammen i alle år. Ja, så å si. Det var jo et år Lotta var Eller når jeg kom inn på elitelag og Lotta var på rekrutt, så var det jo kanskje det året som skiller mest, da. Men bortsett fra det, så er vi jo Vi trener jo sammen hver dag. Er det litt tilfeldig at det eller
Kunne det vært snudd om at det var Lotta som var med og kjempet i sammendraget der, og verdenscupleder enn deg, Tiril, eller hva tror du liksom begrunnelsen at det er? Det er en liten forskjell der. Ja, jeg tror jo kanskje at jeg har et lite forsprang bare, at Lotta kommer til å gi av 2 år, så er hun der også. For hun har sleit litt med sykdom i starten av seniorkarrieren, så det jeg tipper jo at det bare er derfor, egentlig. Det ekstra året ditt på landslag, da. Tror du det har noe å si der dere er i dag? Ja, det er vel kanskje ikke bare at jeg var på landslag, men at jeg trente litt bedre enn hun et par år der, fordi hun var mye syk, da. Så jeg tror det er der det ligger mest, fordi før det så var vi helt jevne. Hvordan er det, Lotta, å ha en tvillingsøster og liksom kunne matche mot på absolutt alt som finnes? Ja, det er jo dritbra, egentlig. Det, ja, jeg er jo heldig som har Tiril som er hakket bedre. Også. Da har jeg noe å strekke meg etter hele tiden. Også en veldig bra målestokk. Sånn, når man går intervaller eller langturer, så skjønner man fort om hvordan ståa egentlig er, hvordan formen er, eller om formen er dårlig. Det skjønner man også ganske fort. Da. Så man er jo heldig med det. Og så må vi passe på at ikke vi trener hverandre i hjel, alt det på å si. Da. At vi klarer å passe på litt også. For dere ser for meg at dere er to personer som må bremses litt grann også. Hvordan fungerer det? Ja, vi har jo konkurranseinstinkt som alle andre, så det for Lotta sin del så er det jo å henge på meg, og jeg vil jo gå ifra hun. Så det, vi har jo klart å snu det til at vi prøver å roe hverandre ned og ja, ikke stresse sånn sett da. Men det er ikke så mye som skal til før det bikker over, så det er viktig å bruke hverandre positivt og ikke la det gå for langt. Hvor, nå kan dere svare på vegne av den andre, da, men hvor tror dere at dere har mest å gå på som skiløpere? Og Tiril, da kan du få si. Og Lotta, hvor hun kan forbedre seg mest? Ja, det er jo mye da, men akkurat som det er nå, så tror jeg det er mye teknikk. Og ja, hvis jeg kan si 2 ting, så er kapasitet nummer 2. Er du enig i det, Lotta? Jeg tror kapasitet er nummer 1, og så er teknikk nummer 2. Men hva er det som gjør at du har da litt dårligere kapasitet enn Tiril? Det er vanskelig å si. Vi er jo enige av tvillinger, så man skulle tro at vi hadde de samme fysiske forutsetningene. Men jeg vet ikke. Jeg veier jo mindre og har lavere OTO, så det er jo et mattestykke der som ikke helt går opp i mitt huvud, i hvert fall. Her må det forskes mer. Ja, det må forskes mer. Det viser at tvillinger er ikke helt like. Men, ja, for det har ikke noe med trening å gjøre, for det er ganske likt. Ja, det er vanskelig å peke på noe der, egentlig. Da må vi sikkert langt tilbake til barndommen, da, hvor jeg vet ikke, jeg kanskje Tiril presset seg litt hardere på skivene enn det jeg gjorde når vi var 7 år, men det er den eneste forklaringen jeg har. Hvordan var dere som 7-åringer? Nei, vi var vel ADHD-unger, har jeg hørt, men jeg tror vi var veldig aktive. Ja, vi var ikke så glad i å være på skolen og sånn, men eller vi var glad i å være på skolen, men ikke så glad i å sitte inne. Så ja, vi har alltid vært veldig glad i idrett, så det har vært veldig fint å kunne ha den. Ikke sant? Ikke rart det blir skiløpere som er med masse energinivå og glad å være ute. Det høres helt perfekt ut. Hva tenker du, Lotta? Hvis vi skal snu om på det, da. Hva er det Tiril kan forbedre seg på for å bli enda mer komplett som skiløper? Ja, det er flere ting på hun også, da. Jeg tror jo fortsatt hun har litt å gå på kapasitetsmessig hun også. Selv om hun begynner å komme på et veldig høyt nivå der. Og så tror jeg hun kan forbedre teknikken sin litt, spesielt når hun blir sliten sånn, ja, på oppløp og sånn, da, så kan det ofte være litt dårlig. Hvordan er du enig, Tiril? Ja, det er ikke tvil om det. Lotta har selvtillit på de oppløpene. Hun sa at jeg husker ikke hvilket sprint det var i år, når hun hadde ryket selv i en kvart da jeg skulle gå finale. Bare gå som meg, så kommer du på pallen. Det er rart at du ikke var i den finalen, tenkte jeg da. Ja, men selvtilliten så vi også i Val d'Isère, jo ikke da? Ja, den selvtilliten, jeg vet ikke hvor jeg har den fra, for
Men den er vel ikke dum å ha. Det er sikkert mange som lytter til den podcasten som er glad i å gå på ski selv, da, som lurer på hvordan man skal trene på teknikk når man er sliten. Er det så enkelt som å bare gå seg sliten og så begynne å trene på det? Teknikk er vanskelig når man, altså jeg merker jo selv at på en intervall så kan jeg gå bra, og så med en gang jeg får på meg startnummer så går rullegardina ned, og da går det plutselig veldig mye dårlig da. Men jeg tror det viktigste er å få det automatisert, så hvis man trener mye på det når man går rolig og ikke er så sliten, så er det kanskje større sannsynlighet for at man får det til når man er sliten da. Støtter du en Tiril? Ja, jeg tror vi må ha fokus på det hele tiden, og ja, bare terpe og terpe og terpe, og så selvfølgelig ha huet litt med seg når man står på start og får på seg startnummeret. De trenerne som dere har på landslag nå, med Sjur Ole og Stig Rune, hvor mye ære skal de ha for de prestasjonene som dere har vist og levert den innledningsvis den sesongen her? De skal ha ganske mye ære, spør du meg i hvert fall. Ja, de kom jo inn i laget vårt i mai, og ja, de var veldig på hugget allerede fra da. Og vi skjønte at vi måtte gjøre en god treningsjobb for å gjøre dem fornøyde. Og de har bygd opp en trygghet og selvtillit i laget også, som jeg tror har vært utrolig viktig. Og det er ikke sikkert vi skjønner selv heller hvor viktig det de har gjort er egentlig. Så har de jo veldig mye kunnskap også, begge to. Hvordan funker det, Tiril, opp mot trenerne? Er det de som setter opp program, bestemmer alt dere gjør? Eller hvor mye kan dere tilpasse disse tingene selv? Jeg synes egentlig at vi har en veldig fin balanse der. At, det er ikke noe, de setter ikke opp en slavisk plan vi skal følge, men vi diskuterer mye med dem og har jevnlig kommunikasjon og kontakt med dem. Så de har betydd mye, mye mer enn det vi tror. Jeg tror vi skjønner selv, så det jeg er veldig, veldig takknemlig for å ha fått inn dem, og håper de blir med lenge. Hvor gøy er det å være skiløper akkurat nå? Ja, det er så gøy som det skal være, egentlig. Ja, det er gøy. Det er jo motiverende å kjempe om gode plasseringer, da. Så det, og kjenne at man får litt betalt for jobben vi har gjort i noen år. Det har tatt tid. Det er kanskje naturlig også at det tar litt tid å komme opp på det nivået, men hvor mye har dere offret opp igjennom, føler du, Tiril, på å komme dit dere er i dag? Ja, vi har jo offret mye, egentlig. Og så føler jeg egentlig ikke at vi har offret noe heller, fordi det har vært så har hatt det veldig gøy på veien, og trives veldig godt med det vi gjør. Men det har ikke vært så mye. Vi har jo levd veldig usosialt, i hvert fall de siste årene, og tenkt kun på oss selv, så vi er jo ganske egoistiske, egentlig. Og nå med seire, så er det også litt bedre økonomi og sånne ting også. Regner med at det merkes? Ja, det litt bedre økonomi er jo ikke dumt. Vi har jo ikke hatt så mye penger før, så det er godt å slippe å bekymre seg for det, i hvert fall. For det ble jo sagt på TV her at nå skulle dere pusse opp badet hjemme i leiligheten deres på Lillehammer, men det var sagt før Tour de Ski, så nå er det vel snart, snart en leilighet i vær, vil jeg tro, hvis det fortsetter sånn. Ja, vi er jo glad i å bruke penger, så kanskje vi skal kjøpe en til. Hva er det å bruke penger på da? Nei, det er jo bare en sånn nettshopping. Nettshopping? Hva er det siste du kjøpte deg på nett, Lotta? Det er de øredobber her, faktisk. Ikke så, ja. Så dyrt da, 200 kroner kanskje. Og den t-skjorta. Øredobber og t-skjorter. Så du kjøper ikke treningsutstyr? Det trenger du kanskje ikke å kjøpe? Nei, det spørs jo. Vi kan jo kjøpe treningsutstyr som ikke har med langrenn å gjøre da. Sånn toppturutstyr og sånn kanskje. Ja, for det er dere glad i, vet du. Ja, det er viktig å være et utstyrsfrik der. Når vi er inne på det, så er vi i Swix så heldige at dere går på Swix Triac 4.0 Aero, som er skistavene våre der. Så vi er veldig stolte av å ha dere på de stavene. Nå inn mot VM, så vil jeg tro at kanskje nøkkelen er jo egentlig å holde seg frisk. Du, Tiril, kjenner det litt i halsen i dag, sier du, og da har du Lotta rømt til fjells.
Vi så jo Anne Kjersti måtte dra hjem fra Tour de Ski der med covid. Hvor mye går dere og tenker på disse tingene? Det er jo den største frykten vi har, egentlig. Det er jo på en måte det som kan stoppe oss fra å gå skirenn. Så det, jeg tenker jo på det hver dag, og sikkert alt for mye også. Men det er vanskelig å unngå å tenke på det. Og hvis dere får covid nå, da kan jo VM fort ryke. Ja, det er vanskelig å spå hvordan vi ville reagert på det. Men jeg var letta når det bare lyste en rød streik når jeg våkna i går. Og så håper jeg at det fortsetter sånn. Uff, hvor nervøse var dere under turen der? Da løper du. Måtte reise hjem med to streker på den testen der. Ja, jeg var ganske nervøs. Jeg følte hver kveld jeg la meg at jeg forberedte meg til skirenn. Men hadde det i bakhuet at jeg var på vei hjem i et fly også. Så litt stresset, ja. Vi har en del mosjonister som lytter til podcasten her, som er glad i treningstips. Vanligvis så spør vi gjestene om de har en favorittøkt som de har lyst til å dele. Men jeg tenkte, siden dere er to tvillinger, søstre, om dere har en tips til en økt som er fin å trene sammen med familie, søsken. En økt hvor man kanskje kan bruke hverandre til å pushe seg litt ekstra for å ta seg enda mer ut på en intervall eller langtur eller hva det måtte være. Ja. Jeg hadde ikke forberedt dere på den her da, så jeg skjønner hvis dere trenger litt betenkningstid, men jeg kan spørre litt annerledes da. Hvis dere går en intervall sammen, hvordan ser den ut? Nå har dere jo sagt at Tiril har litt bedre Oto, kanskje ligger litt mer i front. Hvordan bruker dere det til at begge to får riktig utbytte av nøkt? Vi prøver jo å bruke hverandre. Selv om jeg har bedre Oto, så betyr ikke det at jeg skal gå foran hele tiden. Så det beste er når man kan samarbeide og bytte på å dra og gå i front og gå litt i takta til hverandre. Jeg synes det er veldig nyttig. Ja. Ja. Jeg slipper ikke unna selv om jeg har lavere Oto. Jeg blir kommandert fram i front. Går dere noen særlige intervaller sånn nå gjennom vinteren, eller holder dere med de konkurransene dere er med på? Ja, vi prøver å få inn noen treningsperioder sånn som nå. Da. Når det er en stund til neste konkurranse, så blir det litt intervaller. Så vi er litt fan av å få inn en løpeintervall i ny og ned på Mølla, så det blir vel kanskje neste på planen nå. Ja, hvordan ser den ut da? Det er ganske enkelt, ofte bare 5x5 eller 5x8, eller ja, det er ikke noe hokus pokus der. Ja, altså i motbakke? Ja, men ja, ikke litt stigning, men ja, kanskje ikke forberedt, nei, sånn 6-7%. Hvis dere skal ha en intervall på ski nå, hvordan ser den ut? Det blir jo mye, ja, når det er så mye skiven, så er det intervallene blir ofte litt lettere sånn sett, at da er det mer itere og terskel, så da kan det, ja, det kan være 5x8 på ski, eller ja, rundt 40 minutter dragtid, itere. Ja, da går dere og drar på hverandre? Ja, da går vi ofte i konkurranseløper, og da passer det fint å bytte på å dra litt og utnytte hverandre der. Jeg skulle sjekke om dere begge har gått Birken. Jeg fant ikke helt svar på det. Jeg vet at du, Tiril, har gått i hvert fall. Eller var det Lotta? Det var en av dere som gikk i fjor og var innom her og fikk preppa ski. Ja, det var meg, ja. Jeg gikk i fjor. Ja. Ja. Men uansett, i denne researchen så fant jeg en artikkel fra 2016. Som var, overskriften var Birken hjemte Tiril og Lotta. Og så var det Tiril Udnes Veng fra Årnes vant sin klasse i årets Birkebeinertrippel, men hun var fortsatt ute i løypa da premien ble delt ut. Det var en kjempeskandale. Hva var det som skjedde, Tiril? Nei, det var en liten skandale. Det var ikke noe krise for min del å ikke få være med på den premieutdelingen, men vi var jo med på tripperen og skulle sykle. Det var jo da den premieutdelingen var, og så hadde ikke vi syklet noe ritt før, så vi ble jo ikke sida. Så da sto vi nå i pulje 45 bak Geir og Mona med bagasjebrett, så det kommer jo i mål langt ut på eftan. Og da var premieseremonien over. Da var premieseremonien over, så
Det var jo noen andre som fikk den premien, da, men jeg tror jeg fikk den tilbake. Det var vel et sånt fat til å ha frukt på, eller noe sånt. Det er flott. Men sånn som da du gikk Birken i fjor, gikk du på blanke ski da, eller hadde du festeunder? Jeg gikk med festesmøring, ja, så det sleit litt med å få feste, riktignok. Så jeg fikk jo kramper i hele magen og bryst og armer og alt mulig, for jeg måtte jo stake mer enn jeg hadde forberedt meg på. Tror du at du, på deres nivå da, tror du at du hadde gått fortere uten feste enn med, eller hva tenker du om det? Jeg tenkte i hvert fall det der og da at neste år skal jeg stake. Og så ja, var jeg kanskje ikke trent nok for det når jeg sto på start. Det var jo derfor jeg gikk med feste. Men jeg har lyst til å prøve å stake en gang. Vi skal runde av podkasten. Det har vært veldig gøy å ha dere med. Jeg sendte en melding til deg, Tiril, i går og skrev at dere skulle forberede noe sjukt om hverandre. Har du kommet på noe? Jeg kom jo på en ting da, som var med sviksstaver. Ikke at det er så sjukt. Det var en rulleskiøkt i fjor sommer hvor vi gikk ut fra leiligheten her, og så Lotta bare 'Fader, så sløve pigger vi er, og nå må vi få noen nye.' Jeg var ikke så ille, tenkte jeg. Og så, etter å ha gått en halvtime, så ser jeg på stava til Lotta og bare 'Dæven, du har korte staver.' Så der har jeg gått ut på økt uten pigger. Uten enkle. Jeg kom ned på Jørstadmoen, det har gått i 25 minutter. Og så, jeg trodde jo staven hadde knekt eller noe sånt, da. Men vi så jo det at de hadde jo bare blitt spist opp mer og mer for hvert tak hun hadde tatt. Det lå en karbon mellom Håkonshall og Jørstadmoen på Lillehammer her. Hvordan klarte du det, Lotta? Det er et godt spørsmål. Jeg tror kanskje at jeg hadde brukt stava på rulleskimølla dagen før, kanskje. Og da hadde jeg tatt av rulleskipigga. Så tenkte jeg ikke over det dagen etter. Så det er en blemme man ikke skal gå på. Men ja, sånn kan det gå når man ikke tenker så langt. Neste år skal vi gi deg 2,5 cm ekstra lange staver, sånn at du har litt å slite underveis der. Utrolig at du fikk feste, da. Nå har kanskje ikke du fått forberedt deg, men har du noe å ta igjen med på Tiril her? Det burde jeg jo egentlig ha, men det er mye rart om Tiril, da. Men det er ikke alt som egner seg på en podkast, kanskje. Nei, det får være, selv om vi tåler mye. Her vi sitter på Swix. Ja. Med Swix, en historie med Swix, da. Vel, det er ikke lett å komme på det. Nei, Men ikke rett. jeg har en til om meg sjøl. Hva er det for noe? Det var når jeg skulle gå junior-VM. Det var siste år som junior, tror jeg. Og så sto jeg på start og hadde tatt på meg stava. Og så gikk jeg vel 100 meter, og så gikk jeg med så slitte staver. Hempene var så slitt at den revna. Jeg mista jo staven etter 100 meter, da. Å, herregud. Så Ja, det det var det junior-VM-løpet. Uff, nei. Da har du trent for mye og for hardt og rett og slett slitt ut stroppet. Nei da, men det er mye man skal passe på før man går. Det skal være nye på rulleski. Det skal være skarpe pigger, og man skal passe på at man behandler stavene riktig. Og det er mye å sørge for når man skal stille forberedt på start. Så dere har vel funnet deres rutiner, kanskje, på hvordan ting skal være. Ja, jeg tror ikke vi går på den junior-VM ble med til Lotta igjen, i hvert fall. Eller vi. Jeg har jo ikke gjort noe så dumt, men litt mer nøye på å se at utstyret er i orden før vi står på start nå, i hvert fall. Ja, ikke sant. Jeg har jo gått noen få skirenn. Det ene var i Asker for noen år siden. Og du vet jo når det fester seg snø under skoen. Og så skal man ta Ja. den før man setter ned bindinga. Og så gikk startskuddet idet jeg skulle begynne med dette. Og så klarte jeg å knekke piggen idet jeg liksom skulle bruke staven til å ta ut snøen. Og så måtte jeg ta et støttesteg og tråkka på den andre staven. Og kom meg aldri over startstreken. Så det er, hva skal man si, god tid før et skirenn er kanskje nøkkelen her. Men dere er jo heldige å ha folk som hjelper dere med alt, da. Så dere må egentlig bare sørge for å møte opp, og spesielt nå framover og inn mot VM. Det blir spennende å følge dere der. Hva er dere fornøyd med når dere skal se tilbake på VM etterpå? Oi, det er et godt spørsmål. Jeg tror jo kanskje det må være en medalje med i bagen hjem hvis jeg skal være ordentlig fornøyd. Hva med deg, Lotta?
Ja, det er jo det som er drømmen, om den medaljen kommer individuelt eller på en stafett. Det er ikke så nøye kanskje, men selvfølgelig er jo individuell medalje, henger jo kanskje litt høyere, men en stafettseier, det, ja, det betyr mye det òg. Vi går for Ikke seier seier. kanskje, Det er må bare medalje er bra. Medalje. Det er tre Det medaljer, så altså det går fint med to andre òg. blir bra. Vi håper å se dere på teamsprint, tenker jeg. Så kan dere ta et gull der sammen. Og så kan Lotta ta Maja Dahlqvist på oppløpet. Eller hvem nå som blir ankerkvinne på Sverige. Det hadde vært bra. Ja. Vi skal runde av nå. Tusen takk for at dere tok dere tid til å være med i podkasten. Vi ønsker dere lykke til fremover. Hold dere friske, hold dere i form, så tror jeg det blir et bra VM. Avslutningsvis, er det noe dere brenner inne med? Vi får si tusen takk for at vi fikk være med, og så håper vi at det har vært en fornøyelse å høre på. Ja, det er jeg helt sikker på. Det er veldig bra. Tusen takk. Herregud. Likte du ikke den låta? Ja, men vi virka litt overfladisk bare, men det er greit, det. Nei da, det syns jeg ikke. Nei, det er bra. Vi hører fra dere igjen. Og så takker vi til alle som har lytta til podkasten. Det har vært en sann fornøyelse å høre på tvillingsøstrene. Vi høres igjen om 2 ukers tid. På gjensyn. Ha det bra. Ha det. Ha det bra. Du har hørt en episode av podkasten Skisporet. Det er podkasten som tar deg tettest på det som rører seg i skisportens verden. Her vil du lære alle triks for å stille best mulig forberedt til vinterens skiturer og skirenn. Husk å abonnere på denne kanalen, og gjerne legge igjen en kommentar og rating. Skisporet.no, den kommer straks i en ny og oppdatert versjon som ser helt fantastisk ut. Du kan gjerne teste den allerede nå. Da går du inn på test.skisporet.no, så sjekk ut hvordan det vil se ut, og ta den i bruk allerede nå. På sviksport.com finner du alt du trenger for å få den perfekte skituren. Vi ønsker deg lykke til, og så høres vi igjen i løpet av kort tid. På gjensyn.